Og så det en glede for meg å kan si følgende. Det en kar her som heter Mathias Hansen Verdal. Han her, og han skal spille trompet for oss. Det ikke noen hvem som helst. Han er kommet litt lengre oss vanlige når det gjelder det, og vil presentere en egenkomponert musikk sammen med organisten i Skønkirka. Og jeg vil be en Mathias komme opp her og forberede seg på oss og gjøre det her nå. Da har vi den her. Med det her ordet så presenterer han Mathias, og så ønsker vi Karan lykke til, og vi får sikkert en fortreffelig stund når det gjelder musikk, kultur, og det skal særpreg Venna og Skaun og Kristin på Husaby. Det er en kulturfestival tufta på Sigrid Undsets diktning, og særlig da husfrue som hun satt på Husaby og skrev. Det her ordet sier jeg takk for meg, lykke til med arrangementet. Vær så god, Mathias. Hallo? Ja. Ja, som jeg sa, jeg heter da Mathias Hansen Verdal. Nei, jeg heter Mathias Larsen Verdal, men... jeg var da så heldig at jeg fikk lov til å holde en konsert for dere i år også. I år har jeg med meg Vincentas på piano. Så, ja. Låta vi skal spille, det er Reflections av Ole Edvard Antonsen.
den siste låta vi skal spille. Det en låt som, den har ikke navn ennå, men den låta har jeg vært med å lage sammen med Christian Aftret Eriksen. Vi skal ikke spille noe mye av den, vi skal bare spille en liten del av den, kort versjon, for den ikke ferdig, så vi håper den blir ferdig til neste år. Eller kanskje, ja, i løpet av år da, sånn at jeg kan spille den på UKM, neste UKM. Så ja, det da siste låta vi gjør å spille da, i dag. Thank you.